Ja, men för fan då! Salve, ¿es malo que ni nada?
Try guess to us. Yes! He's down. Woo! Så fint glid inn på da.
Às vezes nas pessoas smog. Fucking talk to you. Yeah, yeah. That was a little bugs. Dragon is still in the air. Kampen er spektakulær. Han bossen. Hvor er dragen? Hva er den? Mister helst ikke livet sin. Eller... Thank you.
Hopp, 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 hopp. Yes. Løften på første forsøk. Ui. Jeg vil ikke bli stikket av mygg. Nei, hva det var. Yay. Ui. Det var en tøff kamp. Eller, det var en gøy kamp. Let's begin. Jeg minner meg litt om Stilig. Ja. Da fikk jeg opp en level til. Fate. Må ha litt mer arcane. Det er for nok arcane. Skal vi se videre herfra. Særlig når det er første gang jeg har spilt det. Jeg glemte kanskje å tenne lykta. Hvis det var den. Det var ikke lykt der. Hva gjør du? Little Calver. I'll soon birth thee anew, a sweeting, fresh and pure.
She's not dead. My beloved. Have no fear. I will hold thee. Patience. Ye will be countless born. Forever and ever. Upon my name is Rani the Witch. This rich slumber shall not be disturbed by thee. Foul trespasser. Send word far and wide. Men det var sånn to faser. Of the last queen of Caria. Brenala of the full moon. And the majesty of the night she conjureth. Ja. Den peneste Souls-bossen som finnes, tror jeg. Og hvor smart det han heter. Great room. Ja. Men er det en gang, eller er det... La oss drepe elgen. Igjen. Det hjelper litt å ta boss over andre. Får jeg litt souls. Det er så rå. Det er så stilig.
Jeg dabba og fikk alt og tok den i samme. Lagre video. Da lager jeg den. Summon Water Village. Og der den bossen igjen. Tibian og Mariner er... Her den løpet. Tok jeg den med en gang. Det flott. Men den jeg tok jeg stå var vanskeligere. Before we begin, allow me to paint you the full picture. General Radahn is cursed ever to wander. Eaten from the inside by Melania's scarlet rot, his wits are long gone. Now he gathers the corpses of former friends and foes alike, gorging on them like a dog. Howling at the sky. But now. Oh, gap! Da må jeg komme av og gå det. Vi får sånn fanken. Faen!
Ja, drep den. Fort. Ja, drep. Der. Og da det så dør etterpå, det har skjedd i hvert fall i Dark Souls 3. Du har dødd på bossen, men du dør etter at du har sett. Nå har du det minste åpnet veien og tatt den, altså. Han har vel mye... Fikk han råten på seg? Ja, det vil jeg spåne. Ja, fikk han råten igjen. Denne som er vanskeligst. Jeg tror det er på en hit. I det minste. Jeg får ikke glemme. Det er nok. Jeg tar sånn at jeg kuler på meg. Jeg hadde ikke det.
Jeg kan ikke se meg, så går det rett. Ja. Hvordan flyr det igjen nå? Yes, he's down. Woo. Oh. Takk Gud. Nei. 52.500. Jeg skal ha tatt på en sånn der hånd nå.